Hei så folkens, velkommen til Farming Simulator 2013. I dag så har jeg med meg Kent Roger, eller Kentan 00, som det står. Så tenkte jeg vi skulle få høste i sammen litt. Tror det vet jeg har tatt der. Ser sånn ut. Så hvis du har lyst til å hive deg i skuttreskene nå, så skal du få lov til det. Yeah. Du spørste hva vi skal snakke om og sånn. Sånn. Jeg har funnet ut at jeg sier deg, nå er jo dette mappet på hard. Så her er litt det er veldig vanskelig å få penger. Ja. Hva trykker du ikke på 4? Jo. 4. Ja, du kjører sikkert manuelt, du, ja. Nei. Kjør på en. Du kjører på en, ok. Han kjører veldig fort på en. Det var veldig rart. Eller er det bare F4-en, bare for å... Hvis du har... ansatt folk. Jeg husker ikke. Nei, ikke jeg heller. Men! 15, ja. Har du kjøpt det selv? Ja. Ja. Nei, jeg har kjøpt det jeg også. Det ligger bare og venter på å bli installert. Nå vet jeg ikke hvor masse... Hvor gøy dette er egentlig, men ja. Det jeg kan spørre deg om, det er om du har noen spørsmål til meg. Sånn som jeg gjorde med Alfred, jeg vet ikke om du så den episoden der han spørte meg om ting. Nei, jeg har ikke noe særlig spørsmål, ja. Nei. Nei, nå har jo vi spilt litt andre spill i lag også, så vi har jo preiket litt sånn sett. Sånn er det. Men da kan jo jeg spørre deg litt spørsmål. Jaha. Favorittspill? Minecraft. Minecraft, ja. Det må jeg vel faktisk si meg enig i. Jeg satt faktisk for cirka et år siden, tror jeg. Og så satt jeg og så over lista i Steam, for der står jo det hvor masse, eller hvor lenge du har spilt et spill. Ja. Og så satt jeg og lurte på, hvis jeg hadde hatt Minecraft via Steam, så lurer jeg på hvor mange timer så hadde det stått der. Det tror jeg har vært mange. Ja, jeg sitter rett etter jeg kom hjem fra skolen. Ja. Og da er det vel lekser og spiser middag, så rett etter det sitter jeg og spiller Minecraft etter jeg må legge meg. Ja. Nei, det har vært sammen med meg også, ja. Men liker du best modda Minecraft eller vanilla? Det blir vel vanilla, men kanskje modd eller to. Ja. Jeg fant faktisk en litt artig modd her nå, for litt siden. Det var Lord of the Rings modd. Det var litt... Jeg så på en video på YouTube der jeg hadde de Skyrim med Minecraft-mod. Ja, sant. Det er artig. Ja, jeg tror den Lord of the Rings-moden, jeg tror ikke han er helt utviklet sånn sett, for... Nei. Altså, der er jo sånne plasser i Lord of the Rings som... Altså, for eksempel Bri er jo en av de første byene de kommer til, eller noe sånt. Men den var liksom ikke bygd opp, visst nok. Så jeg har ikke kommet så langt selv da, men det hadde vært litt kult hvis jeg faktisk hadde bygd det opp skikkelig. Og jeg har jo hørt rykt om at jeg skal komme med Game of Thrones Minecraft. Og de har jo bygd opp, hva den heter nå igjen da, den største hovedbyen der, King's Landing. Ja. Så... Det tror jeg blir litt kult også, hvis jeg får til noen skikkelig greier der. Mm. Men, ja, vi får se. Ja. Hva som skjer. Så det er mest Minecraft det går i, ja. Ja. Du og kompisene dine. Jeg har jo sett denne lista du, av og til når dere ringer at dere er en, god gjeng. Ja. Kjekt det. Jeg har jo dessverre ingen kompiser som spiller Minecraft. Det er mest sannsynlig for det at
Ja, jeg har ikke så veldig mange kompiser som er gamere, egentlig. Jeg har eneste noen som spiller World of Tanks med meg, og det er jo veldig gøy da. Ja. Veldig kjekt når vi spiller i lag. Men Minecraft har jeg liksom aldri helt kommet inn på. Mm. Det er litt kjipt, men sånn er det. Ja. Så jeg har jo spilt med... Jeg spilte med Alfred en liten stund. Altså, det er jo en av de... Jeg traff jo han via YouTube, sånn sett. Han er jo en av fansene mine. Han er vel en av de første som liket eller abonnerte på kanalen min, tror jeg, faktisk. Så, han har jo spilt litt med. Så spilte jeg litt med deg og Benjamin. Stemmer det? Ja. Jeg er litt usikker da. Men... Selvfølgelig hadde det vært gøyere å hatt litt mer å spille i lag med litt flere folk. Jeg vet ikke om du har sett sånn Direwolf og sånne ting. Jo. Så han har jo et helt community med... Men ja, greit nok, det er jo modder da for det meste som sitter der og spiller lag med noe, men... Ja. Men det hadde vært gøy å hatt en litt større server der du kunne faktisk ha kjørt og... Ja. Hatt litt folk. Og så lenge det er folk som du vet ikke kommer til å griefe og sånne ting, for... Ja. Det er jo det som er kjedelig da. Jeg har hatt, er det 3 eller 4 Minecraft-servere nå? Ja. Og plutselig har jeg bare joinet noen jeg ikke aner hvem er, og så har de bare ødelagt og litt sånn. Det er veldig plagsomt. Ja, det er veldig plagsomt. Så. Ja. Nei, for nå har jeg har en server som jeg kjører med, altså jeg har en kompis og et søskenbarn som er inne sånn en gang i skuddåret, skal jeg ikke si. Men... Så jeg har en server der vi spiller i lag, og så har jeg startet en ny nå som jeg egentlig skulle bygge opp til communityet mitt her på YouTube, men som jeg ikke har fått tid til. Og å bygge opp en server er jo ganske, tar jo ganske masse tid også. Ja. Så sånn sett så skulle nå jeg egentlig bare ha spurt en haug av folk som har lyst til å være med og bygge opp serveren. Ja. Så har du spørsmålet om jeg kanskje bare skal gjøre det, og så få laget til litt byer og litt ting og tang. Ja. Så det hadde vært litt gøy da. Mhm. Men, så er det jo selvfølgelig det, det koster jo, å ha server også, men... Ja. Akkurat nå har jeg funnet den GG-server-greiene. Ja, den... Ja. Den var faktisk ganske billig, synes jeg. Ja, jeg så på den der billigste, det var noen, var det 2 eller 4 plasser? Ja. 3 plasser eller noe, 7 eller 8 kroner i måneden. Ja, det var nok sånt. Så, den slikker en ingenting, liksom. Ja, du har den på, den minste serveren jeg har nå, den betaler jeg 1,5 dollar. Og det er vel en, 9 kroner eller noe sånt, tror jeg. Ja. 9-10 kroner. Og der var det vel 512 minne, kan du si. Så det er vel plass til, altså de sier at det er plass til 12, ja. Men da legger det, det vet jeg. Så, men har du tre, eller har du en 4-5 stykker innpå der, så skal det fungere veldig greit, kan du si. Ja. Så. Nei, jeg pleier å ta plass til 10 stykker. Ja. Ja, for da får du litt kontroll, liksom. Da. Ja. Ja. Jeg pleier å plasse 10 stykker, men det pleier aldri å komme på så mange. Nei. Men jeg vil liksom ikke at serveren skal bli full heller. Nei, det er jo det som er, ikke sant? Så... Åh, da var jeg full her. Skal jeg kjøre bort siloen, jeg. Nei, det er jo så... Altså, du må ha litt kapasitet på serveren også, ikke sant? Du kan ikke bare fyre den full, og så... Nei. Blir det lag på alle sammen, liksom. Mm. Så jeg tror jeg skal ta hive meg i gang med å få så litt, jeg. Ja. Så må jeg si at det er noe fantastisk at vi endelig har klart å få i gang dette. Ja. Det er veldig masse min feil, absolutt. Men det har vært sånn 2-3 ganger der jeg kunne, og så, men da har ikke Kent kunnet. Så det er sånn... Perfekt.
Nå har jeg hatt veldig masse på meg i det siste. Så vidt jeg har klart å lage videoer til dere i det hele tatt. Så... hvor mye penger har vi nå? Nå har vi 9100. Ok. Så det er ikke så masse akkurat. Nei. Nei. G. Der. Men nå har vi litt... ja, hva vi har i siloen nå da? I... Vi har 10.000 vete, og så har vi... Hva er barley egentlig, vet du det? Nei, aner ikke. Nei, jeg er litt kanskje usikker. Kanskje et bygg? Jeg husker ikke. Ja, det kan være et eller annet sånt. Nei, jeg er veldig usikker selv. Men jeg tror jeg skal bytte... Er det ikke barley vi har nå? Eller kan du la? Nei, nå er det vel barley vi har nå, ja. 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 Altså, det ser ut som vete med noe strå på. Ja, det gjør det. Så jeg lurer på om det er bygg. Ja, jeg altså. Ja. Da kan jeg sikkert ikke på Google Oversetter. Eller da. Ja, det kan jeg gjøre. Det er jo sant. Skal vi se. Jeg må fylle seeds. Bruker egentlig ikke... Da var jeg full. Da var du full, ja. Ok, hopper du bare i denne hintraktoren, og så tømmer jeg. Så... Du må bare ta en hukke på vogna. Det var feil. Jeg kan gjøre det. Ja. Jeg er i gang, så. Ja. Ja, come on da. Der. Må ikke nesten kjøre opp på frøa for å få lov til å fylle. Jeg bruker egentlig aldri å fylle frø på disse her greiene før. Jeg bruker alltid også ansette folk til å gjøre det, og da trenger du egentlig ikke å... Nei, jeg pleier å gjøre det, altså. Ja. Var det mest, ja, da? Hæ? Ja, for det meste så pleier jeg å gjøre det. Ja. Men akkurat der på... Det var det jeg fant ut her på Hard, så... Siden det er så vanskelig å få penger, så har ikke jeg råd til å ansette noen enda. Så jeg tror det blir litt annerledes når vi kommer litt lenger frem. Selv om jeg tviler på at vi kommer så langt frem, på grunn av at jeg kommer til å begynne å starte på 15. Ja. Nå trykte jeg på noe jeg ikke skulle trykke på, men det er greit. L, ok. Nei, jeg skal ha... F, jeg. Nå har jeg kjørt for masse Euro Truck Simulator, for nå trykker jeg L for å slå på lyset. Jeg skal snart kjøpe meg det, altså, tror jeg. Euro Truck, ja. Mm. Ja, det er veldig... Veldig greit spill, egentlig. Ja. Yeah. Skal vi se. Jeg husker jo ingenting. Det er alt for lenge siden vi tar det. Sånn og B. Må du ikke cultivate først? Nei, for denne her cultivate jeg samtidig. Ja, ok. Så det er derfor jeg kjøpte den. Jeg mener at da jeg brukte den der på min verden, så måtte jeg cultivate først. Ja. Jeg gjorde det i alle fall. Jeg husker ikke helt. Nei, for det står inne på han at du ikke skal trenge det da. Ja. To remser til. Da er du ferdig? Ja. Nice. Så hvert det blir temme, så. Ja. 4,95,6,7... Nesten 98%, så. Ja. Ja, nå begynte du å legge her med meg. Ja, der kommer han. Har du noen YouTube-kanaler, du da? Ja. Du har det, ja? Ja. Da må du linke den til meg etterpå, sånn at jeg får... legge den med. Mhm.
for du har vel egentlig vært inne på, tror jeg. Hva da? På YouTube-kanalen din. Kanskje? Jeg husker bare. Nei, ikke jeg heller. Nei. Ah. Driving like a drunk man. Så det bare å få... Jeg håper på å få spart opp litt penger, for sånn at jeg får kjøpt ut og hitt jord bak her. Ja. Du får pløye deg sammen, så blir det så masse bedre. Ja. Så det du kan gjøre, skal vi se. Skal ta og sjekke priserne her. Vete er jo millen, og barley er jo millen. Ja. Men jeg vet ikke om jeg skal tømme nå, eller om jeg skal vente på et tilbud, liksom. Ja. Det kan jo gå ganske lenge før du får et tilbud, da. Ja, det kan det. Det er det jeg tenker på, selv. Så hvis du har lyst, så kan du egentlig bare fylle du, og så stikke opp i millen og selge. Ja. Bare ta rubbel og bit seg bort i siloene. Så ja. Det er i hvert fall, jeg tror det er nesten, der er vel nesten to lass med vete i hvert fall. Mhm. Og så et lass med barley. Ja. Eller, ja, du har jo barley der nå, har ikke du? Så... Bare for selt det. Sier jeg vi som sagt skal begynne på 15 snart, så blir vel 2013 ganske utdatert. Ja. Ja. Det blir utdatert og utdatert. Det kan være at det blir mer spilling der, men... Ja. Jeg tviler egentlig på det, for det spørs hvor bra egentlig 15 er. Hvis det viser seg å være sånn veldig dårlig, så gidder jeg ikke å spille det. Da tror jeg jeg går tilbake hit, egentlig. Ja. Ja. Jeg er med at det kommer til å være... Oi. Jeg er med at det kommer til å være mods her, men jeg regner med at det ikke kommer til å komme noe selv med mods der med det første. Nei, ikke med det første i hvert fall. Ja, for nå er jo det ganske masse mods her på dette, så... Både på dine også på 2011, så... Det er ett lass til med barley. Og så er det to lass med vete. Ja. Det er bra. Nå skal vi jo få inn noen tusen i hvert fall. Ja. Tre ganger fem, 15... Ja, 1600 på ett lass med barley akkurat nå, tror jeg. Så det der jeg... Jeg liker canola, sånn sett, men du får jo så masse mindre av det. Jaha. Så... Men det jeg liker med canola, det er at du... Du får ikke alltid til rote på marka. Nei. Er det så canola nå? Ja, nå er det canola, okay. Så... Blir sådd. Siden jeg hadde vete og barley der, så tenkte jeg kjøre litt canola. Jeg har vel egentlig testet ut hva jeg egentlig kjenner mest på, men... Eller det er jo litt alt etter priser. Tror jeg wheat? Ja, jeg tror faktisk det er wheat jeg også. Ja. Jeg pleier bare å kjøre det, så jeg ikke blander så mye. Ja.
Ja, for det er jo litt i forhold til prisene, selvfølgelig. De går jo opp og ned og opp og ned, men Ja. jeg tror hveten er ganske Altså, det er ganske stabilt at du tjener på den mer enn hva du gjør på de andre uansett. Å ja, du får nesten ikke penger for det nå, nei. Nei. Nei, for det pleier å stå mellom 1 og 2000, det var meg. Jeg spiller Ja. bare på Isby. Ja. Isby, faktisk. Ja, jeg også. Jeg har spilt på Easy også, så det var litt sånn Oi, shit! 320 for wheat, liksom. Right. Så Skjønner ikke hva man skal med veier nå, men man kan kjøre over det dumme fjellet der. Nei, det er sant. Men de har gjort litt endringer, for før så kunne du kjøre rett opp en bakke. Altså, de hadde liksom ikke noe Med fart å restriksjoner. gjøre. Ja, Ja. altså hvis det blir bratt nå, så Går det tyngre? går det tyngre, ja. Så de har gjort et eller annet med Me, ja. Fysikken. Takk. Det var akkurat det jeg lette etter. Ikke alltid like lett. Sånn. Da er jeg ferdig med å så her nede, i hvert fall. Oi. Så bare slenger jeg ifra meg verktøyet her, skulle jeg si. Sånn. Nå har du den Ja, jeg har jo bare to traktorer, ja. Ja. 30% brukte jeg med frø. Ja, det er en del, det. Det er en del. Men jeg har 70 igjen, da. Så jeg har 10.233. Men traktor og sånn er jo like dyrt, da. Ja, det er det. Så Skal vi se, her er 55% her. Greit. Da får spraya litt jorda her. For det har jeg merka, det er absolutt verdt det. For jeg tror du over dobbelt Altså, du får over dobbelt så masse hvis du sprayer. Ja, du får omtrent det, ja. Ja. Litt usikker, men jeg tror det. Ja. Ja, for jeg tror jeg sjekka en gang, bare for Ja, du å gjorde Ja. det. Dobbelt eller trippelt, jeg husker ikke. Ja, jeg lurer på om det var litt sånn midt imellom der. Ja. Så det er virkelig verdt det. I hvert fall når du bare jeg tror du betaler 9000 eller noe sånt for denne minste spraymaskina. Så Ja, jeg kjøpte den på min. Hjelper på. Ja. Nei, så det er ganske kult. Men jeg merker det at jeg angrer litt på at jeg kjørte hard her, sånn sett. Men det er litt gøy også, for det er ikke så lett, liksom. Nei. Så du må virkelig gjøre noe for å Ja, du trenger ikke bare å sette på ting og så bare la det stå og gå. Nei. Du må faktisk jobbe sjøl. Så Litt mer sånn det virkelig er. Hvis du kjøper en tipper eller noen tilhenger til, så kan du sette den bak, faktisk. Ja, bak på dine kroner, ja. Ja, det gjør det, ja. Det er mye mer effektivt. Ja. Hvor mye den koster, da? Skal vi se, jeg skal ikke ha bort det. Jeg skal P. Den koster 4009. Ok. Ja, det er jo ikke så galt, det, da. Men akkurat Nei. nå så trenger jeg jo ikke annet, sånn sett, for Nei, nei. Bare se det her på den ene Dutchen med frontloader. Agroform. Den hadde jo jeg i hvert fall en av i første Eller ja, i første sesong. Men jeg ser jo, den koster jo 132.000. Ja. Og jeg har 11.600 nå. Så ganske langt fram i tid. Jeg vet ikke hvor mye du fikk da du tømte alle siloene.
Du har tømt alt, ja. Ja, jeg gjorde det, da fikk jeg, eller da pleier jeg å få sånn over 100 000. Så Ja. jeg nesten kan kjøpe den med en gang. Ja, sant. Her for her starta jo du Eneste du starta med, det er vel jorda her er sådd. Det var vel sånn det var. Ja. Jeg tror ikke du hadde noen ting i siloen. Så Ah. litt spesielt. Ja. Så du har liksom ingen buffer å ta tak i det hele tatt. Nei. Skal vi se, nå har vi fått harvest income på 3420. Så det er jo det du har til Ja, ok. Da har vi others på 903, altså minus 903. Og så vehicle running cost på minus 105. Så egentlig så har vi bare tjent 2400. Ja, nå kommer det litt mer her. Det er bra. Og da har vi vel igjen ett vognlass til cirka med Cirka. Så 4 pluss 1500 cirka, da. Tror jeg det blir. Så da er vi oppe i 5700. Så vi har jo fått inn litt, da. Altså total, altså saldoen min vil jo da være på 13 14 ja, nesten 15.000. Det er bra. Ja. Absolutt. Men jeg aner ikke hva jeg skal kjøpe neste. Jo, jeg skal kjøpe jorda, selvfølgelig. Men jeg tar og bare speeder opp her litt, for nå har jeg sådd og spraya alt, så bare la det bli morgen og sånn. Og ser jeg, nå har vi jo allerede spilt i 26 minutter òg. Tiden flyr. Yes. Det er ikke tull engang. 24.500 for dette jordet. Blir nok en del episoder for å få fiksa det, ja. Høns hadde jo vært en idé, da. Jeg har kanskje kjøpt inn høns, ja. Solgt egg. Ja. Bare i løpet av ja, en episode så har du kanskje fått sånn 40-50 egg eller noe. Er det ikke? Jeg På tror nok det. easy så blir det nesten 300 eller noe. Jeg vet ikke hvor mye Ja. det her blir her. Nei, det er jo det. Det er et godt spørsmål. Men skal vi se. Hva er det kosta for disse her 40, tror jeg. fjærhunsa? Skal vi ha 40 per kylling, ja. Så hvis jeg da kjøper 10 stykker i hvert fall. Ja. Jeg tror jeg gjør det. Sånn. Ingen dum idé. Så kan vi se om vi får plukka noe der i hvert fall. Åh, jeg må jo inn jeg nå snart og bare for å leite etter hesteskoa også. Ja. For jeg har disse achievementene på Steam som jeg må få fiksa. Må bli ferdig med alle. Ja. Det er sånn OCD-tendenser på meg der. Jeg har bare funnet skal vi se, den over døra på huset, og så den ved den nå husker jeg ikke hva det heter. Der du tar med gress. Eller noe sånt. Siloen? Ja. Silo. Ja. Eller, ja. Ja. Å Der har ja, jeg funnet der den. nede, ja. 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 Opp på den tanken, liksom. Eller opp den Ja, trappa, ja. altså. Ja. Ja. Skjønner. Jeg tror det er de to jeg har funnet, og så tror jeg det er en til. Men jeg Ja. husker ikke helt hvor. Det skal ligge en inn i disse buskene, inn med hønsa. Jaha. Ja. Jeg tror det er den buska som er Hvordan blir det da? Nede til Altså, når du står ved inngangen, når du har siloene i ryggen, Ja. så er det den buska som er lengst vekk til venstre, tror jeg det blir. Så Jeg der tror ikke skal det vi. her hadde vært så lurt å gjøre i virkeligheten, det jeg gjør nå. Hva du gjør nå? Hva du gjør? Hva er det? Har du kjørt ned kanten?
Ja, det også. Ja, ok. Hva Men annet? det ser jo ikke så smart ut, da. Du hopper under trøskeren eller noe sånt. Ja. Tror ikke det hadde vært så lurt. Du har nok kjørt ned en del av Nei. Det veit jeg ikke har vært noe lurt. Vi har allerede fått ett egg. Carrying one. Skal alle oss. Jeg tror det skal være flere. Chicken Down 11? Jeg kjøpte jo bare 10. Ja, kanskje. Det er Jeg et tror egg. kanskje det var en der. Jeg vet ikke. Ja, der er en hane eller noe sånt, tror jeg. Ja. Ok. Så det tar Jeg ett til. ser ikke meg. Det var et egg. Nei, kunne ikke plukke det opp, jeg. Nei, jeg tror ikke. Jeg tror det er bare admin som får gjort det. Det er flere, da. Der står det at det skal være ett til. Der var det sikkert. Ja, i den buska her, ja. En eller annen plass inni her tror jeg skal ligge en hestesko. Men jeg ser at de er ikke her på serveren nå. Okay. Så det. Yes. Men da tror jeg må bare avslutte her. Så du får takk for at du ville være med. Det var kjekt. Så for dere resten som ser på, ha en fortreffelig kveld videre. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra.